Ja, Tom Nordli, 0-0 mot Sandnes Ulf. Dine tanker om dagens match? Det viser jo at vi henger med I alle matcher, uansett hvem vi møter. Vi, nok en gang så vi slow starter I første omgang, og vi gamla litt og skulle presse høyt og fikk litt problemer med han nummer 7. Hva han heter da? Laxson eller Colina. For vi gikk høyt med Moa, og så var vi alt for langt tilbake med Bekkerekka, så vi fikk justert Bekkerekka litt høyere, tør å stå høyere I andre omgang med Bekkerekka, og så var temaet å prøve å treffe på første og andre passning etter vi vant ballen, så jeg synes jo vi spiller en god andre omgang, og så har vi muligheten til å avgjøre kampen her med 2-3 store sjanser I begynnelsen av andre omgang, og så får jeg det med en stor I tverleggeren på slutten, og en som Ida redder der, så summa summarum så det greit med uart, men... Vi må begynne å vippe kampen I vår favor, men det greit nå mot Kjelsås og nå så bryter den tapsrekka. Vi har jo såpass mye folk ute, det gledelig at Fredrik frisk igjen, og han spiller bra I dag. Og så jeg håper om at Kim kan begynne å trene nå. Han prøvde på fredag, og slo opp, han ble sparket på samme sted. Og så var han på Volvo til å sydde masse ting I hånda, for han ødela seg på jobben. Så han jobber de, sagt, så det vil ingen der som karma liksom, for forsvarsspillere. Så nå har jo Jonas Bergersen, Stian, Mats og Kim. Så det jo 4 av 8 forsvarsspillere ute, pluss Mesut. Så det har vært utfordrende, for du må bytte på hele tiden. Samtidig så synes jeg jo Ahmed El Amrani vokser mer og mer. Fredrik Bergli har spilt på et 3A-divisjon, og han egentlig god med ballen, og han... vender seg til nivå, så han greier seg veldig bra defensivt I dag, og bryter foran, og kan tørre litt mer med ball, så annen omgang jeg fornøyd med, jeg ikke helt fornøyd når vi ikke skårer. Ja, for I dag, så vi har sluppet inn en del mål de siste kampene, I dag holder vi nullen, men vi skaper ikke så voldsomt mange sjanser for dem fremover I dag. Det litt typisk da, vi skårer 2 borte mot Ålesund, 2 mot Ullkisa, og 4 mot Kjelsås. Og så når vi endelig holder nullen, så putter vi ikke fremover, så vi heller tappa 3-0 og vi vinner 1-0 enn så tappa. Men det jevnt dette her, så det små marginer. Og vi hadde jo 120 minutter I beina, det hadde dem også, men vi hadde en forholdsvis mye tøffere kamp mot Kjelsås. Så greit, summa summarum. Det gikk ikke så mye byks på tabellen, men så vi har ikke den flyten for tiden som koffa inn I, men det kommer seg, synes jeg. Den Kjelsås-kampen på onsdag, hvordan påvirker den oppladningen til kampen? Bare at vi må trene mye mer forsiktig. Altså. De som startet jogga en tur rundt Sognsvann og that's it på torsdag, så trente vi rolig taktisk på fredag. Men de som ikke startet og spilte så mye, trente ordentlig på torsdagen, så var det forholdsvis rolig fredag og lørdag. Så det har vært mest restitusjon da, I forhold til sånn vi pleier å trene. Så det vel lenge siden folk har sett David Havakål I 120 minutter nesten mot Kjelsås og 85 I dag. Så han jobber hardt og går litt utover selvsagt kreftene fremover. Men ja, summa summarum greit, men jeg synes vi skal avgjøre kampen I begynnelsen av noen gang. Så vi må bruke momentet I matchen til å få psykologisk satt ballen når vi gode. Neste helg så det nok en vanskelig match, da det Start borte. Det en klubb der du har mye gode minner fra. Blir det spesielt for deg, eller hvordan, hva tenker du om den? Ja, hvis jeg skulle tenke, det var spesielt hver gang jeg møtte et lag jeg trent, så sliter jeg. jo, men Start har jo nesten, du vant nesten elitseriegull med Start da, så... Jeg har jo et spesielt forhold til den perioden her, det riktig. Det var bare en liten morsomhet. Så jeg kjenner folk der og... Bygde jo stadion når jeg dro. Og de har jo slitet I det siste, men de har vært litt på oppgang nå da. I og med at de har vinnet et par matcher. Så det klart Start bort da, en av de tøffeste oppgavene I året. Men det ikke umulig å vinne der. 3 poeng mulig? Selvfølgelig. Det handler om å være dyktig I alle spillets faser, og så har vi tatt litt tak nå denne uka på hvordan vi skal stå på defensiv dødball og gjort noen justeringer hvor mange vi ligger igjen med, og hvem som I zone og markering og sånn, for jeg har tatt litt for mye selvfølgelig at det der skal være bra. Så vi har sleppt inn alt for mye mål på dødball hittil I år, og det vel bare Ålesund Ullkisa som har skårt I åpent spill mot oss. Det sier seg selv at dødballer viktig I denne ligaen.
Da takker jeg for det, Tom, så ønsker jeg deg lykke til mot start neste helg, og ja, så får vi se hvordan det går. Ja, takk for det. Ha det.